Vi kan begynne med det du drev og klødde oss i sted. Hadde jo stories. Det var kickstartet. Ok, så jeg har... Jeg må bare dra... Den her er vel... Den er fersk. Fra barndomsarkivet. Ok. Uberørt. Så jeg har bare tatt den rett ut av arkivet. Ok. Bare børsta støvann. Svart-hvitt. Ingen har sett det før. Nå må jeg poppe igjen inn den virtuelle spilleren min. Er dere klare? Ja, ja. Ok, året er... Skal vi si... Røffelig 99. Jeg er vel da... Ja... 8. klasse materiale, 7. og 8. klasse. Det er akkurat i den tiden liksom, PC-en begynner å vokse og komme. Så jeg har fått svær fin stasjon her hjemme på skrivepulten. Så da vet du, jeg er jo en yberkaut liten unge. Så jeg er ute og eksperimenterer. Så jeg bruker så jævlig mange kvelder og dager når jeg er alene hjemme på å sitte på den der Yippie-chatten, husker du den? Nei, er det spillgreien? Det er spillgreien, ja. Yippie.no med to P-er og to I-er. Du er sånn 1-2-3 spill-type så, ja. Det var vel en sånn ikke, det var jo, der tror jeg det var mange Predators Det var vel en giftig spill. Det ble infiltrert av pedofiler. Du kaller det bare godteri.no så kanskje mange unge kommer dit. Men for å gi deg en sånn innblikk i hvordan eksempel, du går inn på jippie.no og så skriver du den til et nick, bare en sånn lite felt, og så kan du sånn velge der. Og så klassisk sånn, når du ser ned ved spilllista, for da kan du spille sånn billiard, var en slager. De fleste spiller billiard, jeg husker. Men nedover lista der, liksom på høyre hånd, når du scroller, så er sånn, type sånn gutt 14, kåt gutt 14, cam understreker kåt gutt 14, jente cam, sånn der jente 14, jente 12, gutt 16, cam, runke gutt, cam 18, altså det er det som er navnet, det er ulike varianter, det er cam, runke. Dette her husker jeg ikke det helt godt. Jeg tror du fikk røska litt opp i det når vi begynte med Yippie, kanskje litt etter han, for da tror jeg det var ulovlig med stygge ord. Hvis du bare banna, så ble du banna med en gang. Veldig utstengt. Det var veldig vanskelig å få Nikkes godkjent. For alle hadde en variant av kåt. En sånn som er kåt med to A-er, kåt med Å, kåt med C. Alle ville være kåt gutt 14. Det kunne bare stått gutt da. Det er jo egentlig alle gutter rundt 14 her. Men det var veldig sånn, du må sånn mikse med Nikkes, sånn du fikk med kåt og cam. Hvis du hadde cam, så måtte du ha. Eller cam-runker, den er en slager. Men vi hadde kamera så tidlig. Var det webcam så tidlig? Ja, vi hadde webcam. Vi hadde sånn der Logitech webcam. Så greia var at jeg gikk inn der, og liksom en av mine store hobbyer når jeg var alene hjemme når jeg var 12-13, var å gå inn på jippie.no, skrive en sånn gutt 14. Noen ganger var jeg litt sånn kåt gutt 14. Noen ganger var jeg cam gutt 14. Og du satt på cam? Ja, nå kommer det, kommer det, kommer. Ja, meg selv. Så jeg gikk inn og spilte billiard. Så jeg bare hentet, jeg var sånn 12-13, så jeg hentet helt ned 11-12 års alderen. Og så gikk jeg kanskje og prøvde å strekke meg til 14-15 jentene. Men ingen jente ville. Så det eneste første du skriver er bare sånn: hei, Assel, er du kåt? Hæ? Var det opening line? Ja. Var det sweet talk? Kjersti 11, er du blaut? Alder, sex, location, er du kåt? Så dere får til svaret. Det har jeg aldri hørt om. Jeg trodde dette var sånn chat-roulette-greier som kom sånn 15 år senere. Nei, dette her var 97, når var dette her da? Jeg tipper 99, jeg var sånn 12 år. 12 år cirka. Så vi hadde, så jeg sitter hjemme, så det er sånn hei, sånn, så sier jeg hei, Assel, og så bare jente 14, og så fikk du kanskje sånn Tønsberg. Så jeg bare sånn, ja gutt, så bare kåt spørsmålstegn. Eller sånn cam spørsmålstegn. Kanskje, nei, vi spiller litt pool først. Ja. Du var bare du spilte sammen. Ja, ja, så du sitter inne i chatroom og så spiller sånn annen hver gang. Så du holder musa ned og så for å få kraft og styre. Så du kunne jo sweet talk og spille litt da. Det var sånn, det er okay, hvis optimalt for helt pedoparadis. Du kan til og med ha litt gøy når du spiller milliard. Sånn, hvis jeg vinner, kan jeg få MSN din? For det er neste. Hele poenget med Yippie er å få MSN-adressa til jenta, sånn at du kan sånn, pushe det videre. Ha nettsex.
Så jeg bare, sikkert en flott alder for de pedofile, den der når internett var såpass nytt at politiet sikkert ikke hadde oversikt, ikke sant? Nå er de sikkert litt å patrullere på alle sånne nettverk. Hadde sikkert flotte forhold dem. Ja, du aner jo ikke hvem disse her var, ikke sant? Så, jeg har det er et par, jeg har to varianter. Jeg kjørte to sånne schemes. Schemes, den ene var assurde på hot. Det var helt scheme, veldig intrikat scheme. Løs betegnelse på scheme. Nei, hvis jeg hadde jævlig ute sånn tørke. Hæ? Jeg, sånn, ok, så først, jeg skal ta første jeg gjorde. Det var to schemes. Så det første jeg gjorde var liksom bare å prøve å få jentene på MSN. Og så hadde jeg laget meg en egen. Jeg hadde jo bjordene-9 hotmail. Det var liksom faste MSN-en min. Og så hadde jeg den dodgy MSN-en min, som var big_boy_426. Jeg tatt jo nødt til å hvordan skulle den hjelpe noen da? At du skulle liksom appellere til sånn black fetishen til alle bygdien. Jeg var en svær, grov kar. Ikke sånn svær... Bra kølle. Det er som Michael Fox, der little kid lover. Hva er handle hans på den der nettsiden hvor han skal møte damer? So then they know my priorities. Så jeg var big boy da. 12. Yeah. Ja, så liksom hele schemaet, bare spille pool, få jentene inn der. Og så bare sånn scheme, jeg får at det er mye creds og intolerant scheme han, liksom. Jeg kommer jo ingen der, men så du får liksom MSN, og så bare chatter du. Men jeg fikk alltid sånn, jeg hadde så benneren hele tiden, ikke sant? Så du bare sånn, fort jeg må ha MSN din, for jeg har så lyst til å runke ferdig nå. Så du sitter der liksom bare jobber. Skrev du det der? Det var tankeprosessen, ja. Fordi du satt og så assel, kåt, spørsmålstegn, faen ut, neste, jente 14. Kåt, assel, neste, helvete. Og så gikk det bare. Nå er det, ok. Spilte du mye billig av det? Ja, eller? Masse billig av det. Slapp på sånn Norges toppen billig. Jeg var så god på IP-billig. Skikkelig bra. Men spørsmålet, altså jeg var faktisk aldri inne på sånne ting, tror jeg. Jeg tror jeg aldri brukte noe sånt, så jeg var liksom ikke noe. Men hva er det så mye kåte 13-årige jenter på nettet? Jeg spilte bare billig av det. Her kommer tvisten. Er det her historien tar en annen vending. Fordi jeg fikk så panikk når jeg kom inn i chatrommet. Altså jeg hadde liksom ikke ballene til å liksom eksponere pikken min på webcam. Og jenter var så vanskelig å få dette til å funke. Og jeg choka. Og så bare kom, altså jeg bare måtte liksom få runka. Jeg klarte liksom ikke å holde gamet. Og så fort jeg runka og stoppet, så bare får du helt sånn der shutdown. Så bare, jævlig hva jeg driver med. Så jeg hadde så mye skam, altså. Det var så mye skam. Jeg hadde så vondt, det var sånn så flaut hele tiden. Det var sånn ejaculation remorse, jævlig fort. Så min, men det som... Det verste, dette her er bare oppvarmingen. Det verste med hele greiene her, det er når jeg går inn, så bare jeg får liksom ikke jentenapp. Så jeg bare, jeg lurer på hvordan er det på guttemarkedet. Fordi gutter er jo alltid kåte. Så her må du gå an og få noen på cam. De bare, jeg vil ha noe. Jeg driver ikke. Et eller annet runke til, eller med, eller for. Jeg heter det fel, men jeg må bare ha et eller annet. Jeg vet jo fortsatt, jeg er jo ikke gay liksom sånn. Men jeg bare, faen, men gutter, altså jeg må bare ha et eller annet seksuelt å se på. Så jeg kan liksom få dette her, så schemen min kan funke. Så jeg går inn, så begynner jeg på sånn, kaller jeg meg sånn G14 homo cam runke. God på e-post da. Jævlig god på e-post da. Du går så rett frem. Det er ikke noe sånn der utenom grep. Du kan ikke ha noe scheme, for du har aldri skjult noe som helst. Det er ikke noe scheme, er det sånn der, sånn der. Jobbe bak i bakgrunnen og ikke noe syre. Skjulte motiver og sånne ting. Sånn, fitte. Det er ikke noe scheme. Det er bare uttalelse. Det er bare uttalelse. Det er bare sånn imperativ. Det er ikke noe scheme bak det. Nei, for sånn, scheme er helt feil ord. Så det jeg gjør da, på en måte avslutningen på hele min sånn jippie-karriere, er at jeg kaller meg sånn G14_homo_camerunker. Og så får jeg napp hos en kar. Så går jeg på MSN på sånn big boy 426. Og så bare, og så blir vi enige om å nappe ned buksene. Så får jeg liksom pikken i hånda, og så bare choker jeg bare sånn fullt ut. Jeg får så angst, og hele meg bare choker. Og etter det så bare, så sletter jeg alle kontroller, helt noia. Bare
alt etter det så bare jippie ferdig. Da etter jeg så pikken ta med billiard. Nei, du går ikke en gang inn i en pub og spiller billiard til den dag i dag. Da avslutta bare med pedofili da. Ja, jeg vet det. Var det, hvor gammel var han? Jeg vet, så bare pikken. Utifra det var en slags alder vi du ut. Voksen. Okay. Ja, det blir litt diffust etter 25. Ja, tidligere det også. Oh, det er jo... Var det en grei åpning? Ja, det var fin. Jeg vet ikke hvor vi skal etter den der. Jeg vet ikke hvor vi kan gå etter den der. Det er jo helt sjukt hva vi dreier med på nettet. Og det, spesielt den første foreldregenerasjonen. Neste nå begynner å være litt snøring hva som finnes der ute. Foreldrene våre hadde jo ikke peiling. Nå da vi var hjemme nylig, så bare fortalte jeg, vi var på LAN, liksom, at vi kom hjem med terabyte nesten. Nei, ikke terabyte, og vi kom hjem med gigabyte med porno, liksom. Det var giga på den tiden der. Jeg hadde ikke noe der, for jeg var aldri på LAN. Men jeg var ikke liksom sånn Rune og de. Eller jeg kan kanskje ikke si navn, men det kan være blipe så her. Rune er ganske generelt navn da. Ja, Rune. Men han ikke men fuck it. Du kunne snevra det inn på kassebildet. Rune. Men han kunne jo porno. Han kunne jo blindtest på porno. Så kunne han bare høre soundtracken på pornofilm. Så visste han hvilken film det var. Så kunne han spotte bare på lyd. Han tok 7 og 7 eller noe på en. Men da var det bare sånn. Ja, du så de samme. Ja, det var 20 filmer på omløp sannsynligvis. Men du hadde LimeWire. Ja, det. Og det var jo et noe av det drøyeste greiene. Det var en av de første. Det var den første jeg brukte i hvert fall. Det var noen som var før det også, tror jeg. Ja, men du hadde jo Casa. Du hadde mange av de der forskjellige. Jeg husker Bearshare. Ja, Bearshare var etterpå, var det ikke det? Jeg husker ikke rekkefølgen på det. Men alle de her var jo på en måte samme greiene. LimeWire var vel en av de siste, tror jeg. Jeg tror LimeWire var det siste jeg brukte. LimeWire holdt for veldig lenge. Jeg brukte Bearshare på videregående. Ja, LimeWire tror jeg var før det da. Men du kjørte LimeWire på videregående. Det kom opp porno uansett hva du søkte på. Ja, ja. Uansett hva du søkte på. Og viruset var det mye mer av på den tiden der også. Det var mye. Nå er det ikke så mye. Så var det alltid en sånn kjendis, sånn prank call, et eller annet sånt der. Prank call George Lucas eller, jeg skjønte aldri hvorfor det var så jævlig appellerende at det skulle alltid laste en sånn prank call. Så var det del av porno de lokket med. Ja. Men alle titler hadde sånn XXX med et eller annet. XXX. Punktum. Balls deep in her. Dot. Et eller annet. Ja, det var ganske... Det var veldig bingo hva du åpnet opp av fil. Ja, da var det mye virus. Da var det sånn jevnt med virus. Og bare mye fæle ting som kom opp i forhold til hva. Ok, det der var ikke bilder av solskjær eller noe sånt der plakat eller noe av det. Det var noe helt annet. Ja, det var mye trolling. Det var mye sånn virus og sånn der nasty trolling. Veldig mye, i hvert fall på de der LimeWire og de der. Det var jo, de fikk jo alt mulig rart. Ja, og bare på skolen og sånn. Når de liksom husker noen som kom seg inn på hvordan du fiksa bakgrunnsbilder på alle PC-ene. For det var sånn tynn klienter. Plutselig så var det bare hjemmesiden på nettet på alle PC-ene på skolen. Sikkert sånn 50 PC-er. Det var bare sånn rate my poo, husker jeg en dag. Da hadde det gått i første siden du fikk opp. Det var sånn kabel, og så var det sånn 4 av 5 stjerner. Jeg husker vi hadde en venn som drev og skiftet bakgrunnsbilder på mapper og sånn på PC-en. Og det gjorde også en annen kompis fra barndommen. Bare skiftet alle bildene på den familie-PC-en med sånn porno-bilder og sånt. Hver gang de åpnet liksom bare mine bilder, så er det liksom sånn der. Det var en sånn greie mange holdt på med. Sånn mens du surfet, så la du bare opp masse nakenbilder rundt omkring som bare var der liksom, mens du drev og gjorde andre ting og surfet og styret og sånn. Og så måtte du jo vekk med alt det her før du skulle liksom gå av eller logge av, og så måtte du jo fjerne alt det greiene her. Så det gjorde de hver gang. Åja, oh, sånn. Ja. Hver gang så bare var det sånn 5 minutter prepp med å bare legge bilder rundt omkring. Ja, det var mye sneaky business. Jeg husker vi hadde, når du hadde hjemme-PC, sånn familie. Faen om jeg er slettet. Laste ned. Runke slett. Runke slett. Det var ikke noe gjenbruk. Nei. Vi kunne ikke. Ellers måtte de ha sånn 17 mapper som var bare sånn gjemt inne, gjemt inne. Sånn der. Ja. Men egentlig hvem som gadde gjemme det mest. Ja, det er systemet sitt. Sånn, åja, her var det en tom mappe. Ikke porno. Så er det sånn 17
liten sånn der dock-filer, og så må du grave det ned i det mørkeste av det mørke på maskinen. Prøv å være når du glemte paten selv etter hvert. Vi lagde sånn to veier, og så var det sånn labyrint, og så kom det aldri frem til pornoen. Jeg har fortsatt et bilde jeg ikke finner igjen. Jeg savner faktisk et bilde som jeg tok på Color, som jeg lagde i en mappe, og det finner jeg ikke. Det er vanskelig. Fordi det ligger under sånn familieferie 2006, og så må du inn der igjen, og så under der, så... Det er så det er jævlig mye. Nei, det er faen, digitale liv, ass. Det er helt alt ligger der uansett. Jeg svett på titsa. Så sier jeg lo og ses. Nei, gjennom hele. Jeg er så klam under puppen. Ubehagelig. Jeg har lagt meg litt, så jeg blir litt mer svett. Først var jeg mer lean enn min. Nå er jeg litt sånn der svett. Ja, men han blir det litt når han legger på. Så har du mer isolasjon. Og da, og da du, kjernetemperaturen din er jo enorm. Og hvertfall når det er litt, er det over 20 grader, vet du, så er det jo, det er bare å gi opp. Vi begynner faktisk å ha liksom litt i felles nå. Ja, det begynner å skje det da. Jeg har liksom bare ligget foran som en sånn der tidlig voksen. Ja, eller ikke bare det, men sånn der slags mål nesten, så langt unna, sånn uoppnåelig mål. Og så begynner bare å se Chris og du begynner å nærme dere. En gang i tida så nærmer han dere viljer seg litt. Det er akkurat som jeg bare legger noen kilo rundt liksom. Bare adder på. Du blir liksom den nærmeste vennen din der. Det er bare hvor lenge du holder ut egentlig. Hvor lenge du orker å stå imot liksom sånne uengåelige krefter. Ja, det er det. Thor har gitt opp jævlig tidlig, men... Jeg lå der 7-8 år siden, ja. Men Chris har svingt litt i vekt og sånt. Ja da, han hadde jo en rett etter. Jeg tror det var da han bodde i Oslo første året. Så det er vel cirka da 5 år siden han skiftet tilbake igjen. Men skiftet til å bli sånn vanlig vekt bra. For han hadde jo ett år for alle som bare, jeg vet ikke, han var så sov på seg selv som en twink. Bare liten. Og så skulle han bare gaine masse. Så da, når han flyttet til Oslo, så spiste han jævlig mye burger. Og så tok han sånne der protein shakes. For han hadde bøtter med PF. Ja, og så drev og så, det som var litt fede var at Kenny observerte jo hele greia og drev og passet på at han tok protein-shaken sin. Kenneth. Så Kenny bare drev og så, du må huske protein-shaken din da. Så han gikk opp i sånn 10 kilo eller noe. Han hadde gainer, han ikke. For gainer, det kan faen en annen gainer. Det er sånn 1000 kalorier, ja, det, jo, det var gainer. Han gikk på det der weight gainer. Jeg tror det var weight gainer det het. For han gikk på det samtidig som han spiste burgere. Og så trente ikke så jævlig mye. For han satt og lagde musikk veldig mye. Og han trente langt ifra nok til å drive weight gainer ved siden. Det går også jævlig av weight gainer. Sånn 3000 kalorier eller noe med melk. Det er helt, ja. Jeg brukte når jeg var sånn 16. Da gikk jeg opp 10 kilo på en måned med gainer. Da spilte jeg basket 2 ganger om dagen liksom. Det er helt sykt du går opp. Da ble han ganske chunky da. Ja, han var ganske chunky da. Men så ble han ganske sånn vanlig igjen. Ja, så gikk han, begynte han, han skjønte vel at hvor dette bare er fra. Det var et eller annet bilde fra HV-festivalen den år, hvor han da hadde en sånn, først sånn buzzcut, sånn army, litt sånn ekkel buzzcut. Og så satt den liksom ned, litt sånn uten å bare ordentlig dvask. Og da hadde vist morra sagt, nå er du faen meg feit. Og så hadde han også sett det vel. Det var liksom det, så da ble den jo. Det var mer sånn terje ting å si og kalle den feit. Nei, jeg tror morra sparer ikke på det der. Og så bare ta tak i og si akkurat rett frem hva vi mener til. Du er litt Hollywood-fru da, så det... Men jeg tror jeg har fått meg ut av huset i hvert fall. Men er det et sånn Hollywood-story om sånn Kristen og kroppen hans og sånn? Det er sånn, det er sånn der, ja, nei, det er bare han jeg vet ikke, han har variert litt da nå. Men nå er det vel han er esa nå. Det er litt etter målet hans. For da har han et sånt der, da skal han bli biff dame, og trene. Og så nå har han dame, pluss han gir meg faen. Ja. Men så når han skulle på BI og tjene penger og være business man, så var det jo om å gjøre. Så du, han har jo alltid kjørt stil utifra hva, liksom, han var, hva han var på vei mot. Han legger for, nå er han litt mer sånn der nå er han art man som ikke bryr seg om det ytre lenger. Begynner å gå mye sånn vest og sånn om sommeren. Ja, mye vest. Han går på sånn Aladdin outfit. Det ser jeg for meg.
Ja, sånn han eier i hvert fall det. Det fant vi ut. Det er sånn bytte med rotter da. Det er ja. Jævlig sånn, det er sånn. Rotter er ganske ordentlig egentlig. Vi hadde kompis også hadde rotter. Men det er også litt sleazy. Ja, det er sånn. Du må ha hestetall på rotter nesten, føler jeg. Ja, det, det. Men det har du kastet den bort dit. Jo, hva er hestetallet med? Gikk vi dit altså? Har du sett noen som har rotter som ikke hadde hestetallet? Chris har jo hestetallet. Ja, han har hestetallet. Ja, han har bønn opp på huet. Jeg har ikke sett folk som jeg vet bare om Chris. Jeg har ikke, eller slanger aldri drivet med. Litt mer sånn, det er sånn slanger, de har hestetallet. Klatrere, folk som har slanger og rotter, de har alltid hestetallet. Ok, men da prater vi Nord. Hestehale. Neida. Men, alle som har hatt rotter som jeg har vært hjemme hos, det er to stykker. De har de skittneste husa. Det er liksom the dirty crib. Ja. Hvem andre er det som hadde rotter? Det var noen på, vi gikk i klasse med på Førligjordet. De hadde en god liten skokk med rotter. Ja. Var det frivillig, eller var det bare så, nei, de som hadde, kom inn i huset? Nei, det var i bur, liksom. Men, de fikk jo så mange av dem til slutt, så bare tok mor og skyldte alle ned i dass. Ja, det var måten sånn, å gjøre det på. Det var sånn 12 av dem, eller noe til slutt. De bare pulte så jævlig. Ja, ja, de fikk jo unge, jeg vet ikke hva det er, for det er sånn 3 uker eller noe, så har de unge. Ja. Så det var jo bare alt for mange. Men de var jævlig kule å putte inn i t-skjorta og bare løpe rundt deg og sånne ting. Ja, Chris hadde hatt rotte før da. Han har det. Han hadde hatt det når han var unge. Ja, ja, sånn. Ja, så jeg ristet på bein. Det var mye movement. Ja, sånn. Nei, men jeg synes så rotte. Ja, for selskap. Jeg synes jeg får kose seg med de dyra. Jeg vet ikke. Kan vi snakke om hvorfor du begynte å gi faen, Tor? Når du var 7 år, følte du det var så tidlig? Nei. Du var veldig, du var jævlig kjekk. Du, den der Justin Bieber-looken, den holdt jo. Du prøvde å tyne den maks. Jeg vet ikke hvor mye du den lo legge den varte. Nei, du var, for du var jævlig pen hvis folk ser på deg nå. Og så forhold til det du var. Hardt. Nei, men altså, uansett, nå er jo ikke pen, er jo en sånn annen. Altså, nå er du jo rå. Jeg synes du ser rå ut, men du er ikke pen. Nei, nei, sånn jeg er helt enig med deg. Det er ikke noe motsatt. Jeg er helt enig, det er ikke noe. Du legger skjul på det. Men da var jeg med pretty boy. Ja, veldig. Så du har jo annerledes, altså, det er jo noe i, du har det, det er noe i deg, kan. Det er liksom hva du kultiverer da. Ja, det, er jo det. Det blir jo det. Du kultiverer jo ingenting. Nei. Så nå bare er det liksom, det er naturen som tar over. Ja, det er jo, det gror til. Det er som et hus folk har flyttet fra. Og bare trærene begynner å vokse. Det er fint på sin egen måte. Ja, det er på sin egen måte. Du vinner ikke noen sånne der hagepriser. Nei. Men det er fortsatt et koselig sted. Veldig rustikk. Ja, det er en rustikk person. Men vi bjelker. Ja. Nei, vi heller ha det da. Druin. Jeg synes ikke folk skal være for pene. Nei, nei, det er alt for mange som er alt for pene. Ja, for går, mye sånn der. Bare masse parfymelukt. Det skal lukte så forbanna. Jo, men går det an da? Kan vi ikke bare slutte med det? Hvis alle lukter vondt, lukter ingen vondt. Og da slipper du å få sånn der utslett av forsterke deodoranter og sånne ting. Hvis alle bare lukter litt svett og bare dusjer sånn 1 til 2 ganger om dagen, så hadde det gått greit. Det er såpass, ja. Det hadde vært ordentlig møst. Er det lite dusjing? 1 til 2 ganger om dagen? Nei, men jeg tror liksom jeg trodde du var med på sånn 2 ganger jeg, i uka, ja. Nei, nei. Dusjer du 2 ganger om dagen? Nei, jeg gjør ikke det. Men det var hver andre dag eller noe mer. Kanskje mer det jeg mente enn det jeg sa. Jeg vet ikke hva jeg sa. 1 til 2 ganger om dagen? Kan ikke folk bare dusje 1 til 2 ganger om dagen? Nei, nei, det var mer jeg dusjer vel sånn annen hver dag i snitt. Jeg synes det er fair, ja. Jeg synes det er mer enn nok. Jeg tror det er greit. Det er mer enn nok. Du vasker bare bort alt som er bra på kroppen din. Ja, så det er prisoners dilemma, ikke sant? Fordi alle skal lukte bedre. Og så er det en som skal steppe det opp. Og så er det ikke noe godt heller. For du blir kvalm med de der som bare dusjer seg ned. Og så tenker du, hva er det du egentlig lukter? Fordi hvis du skal kjøre 17 spray, hva er det du gjemmer? Da er det jo ikke sånn. For jeg tror lukt, det er jævlig viktig. Det å velge folk. Fordi du er mye sånn der, hvordan du lukter. Sånn, det er sånn du liksom, det er sånn dyr blir kjent mye, eller bare kjenner lukter og dufter. Det påvirker liksom, like folk som lukter. Det er ikke engang godt, bare den lukten du synes er god lukte. Og det varierer alt. Men når du sprayer, bare, akkurat sånn, lukter du kreft? Egentlig. Det er jo helt umulig å si. Du kan jo fucke veldig med oss.
Ja, men jeg, for jeg jo jævlig, jeg hadde vært på date i går, så jeg kjørte en spilen her på date. Jeg prøvde å kjøre en sånn science-spil. Så jeg snakket liksom sånn. Da blir blaut av science. Ja. Men det, var det en ny scheme? Men det skal... Let me drench you in facts, girl. Nå, jeg likte at folk holder orden på alle schemes. Hva heter mine. Fact, boy? Science hard on... En annen scheme jeg skal ut med er å skal gi playlist på Spotify. Saftboning. Saftboning, er det en ny greie da? Det er en ny greie. Nei, men det er en sidetrack. Men så schemen min, eller ikke schemen, spilen min i går. Men jeg er naturfaglærer, så jeg tror de liker litt science. Men poenget var at vi snakket om sånne feromoner. Og liksom det er utveksling av sånn lukt og hormoner mellom. Men det å kamuflere, ok, men der jeg leste meg frem til at det er hvis en grunn til å kamuflere og spraye seg ned med Axe eller noen jævelskap. Hvis du er en jævla sånn nervøs, usikker kar, så skiller du ut så mye stresshormoner når du svetter og skjelver, så damene lukter det. Ja, ja. Da er det bedre. Men det er jo ikke sant, det er derfor at det er så mye drit i dag, fordi at det var gjemt i der en nervøse gene overalt, det var infisert genebassenget. Ja, ja, ja. Det har bare gått helt til helvete det, fordi nå er det så mye sånn der nevrotisk... Sveklinggene som får lov til å overleve. Det er ikke noe sånn mann-mann som bare drar ned buksa og bare gir deg det. Ja, det er jo igjen, det er andre skala. Da må vi hoppe veldig. Men ja, så poenget var bare egentlig, hvis du er jævlig nervøs, så sprayer du det med Axe. Og hvis du er liksom en mann med litt selvtillit, så er det bedre å bare svette ut testosteronet. La dem lukte møsken. Ja, men det var et eller annet jeg leste om Axe. At de hadde drivet med de der reklamene deres. Ja. Det ble sånn der et slags paradoks eller dilemma, fordi at de den ble sjukt populær med sånne der tapere, sveklinger og sånn. Den ble liksom knyttet til det. Så på et eller annet vis så bare mistet det plutselig helt sin egen salgsverdi fordi det var så populært i starten. Og så bare ser alle, å det er bare tapere som går på det. Og det ble lurt av reklamen, og så ble det bare et problem plutselig. Det er sånn luktvarianten av sånne der branding. Det er sånn der, det var sånn L kunne man tatt med sånn maling i panna i stedet for. Det er A eventuelt. I stedet for... Altså, det må ha vært sånn veldig, det var veldig brutal deodorant, ja, veldig. Fordi, du hadde den jo som en kid. Ja. Det var så få alternativer. Og så var det bare, du fikk en Axe fra butikken. Og så bare lukta det helt jævlig. Og så sprayer du dritmyk. Og det er sånn, det er sånn hele faktisk. Du bare på topp liksom. Grusomt å være lærer og bare komme inn i et sånt klasserom. Det lukter jævlig intenst i de garderobene. Jeg har vært i noen sånne. Det er noen av dem bare helt ekstremt mye. Men det er fortsatt noen jeg gikk forbi en dude på vei bort til Anders. Poppet en ny sånn Axe-pose fra Rimi. Bare tok den rett ut av påsen. Så bare så bare gikk i public? Han bare gikk og sånn pepperspray seg foran liksom i sånn 4 sekunder. Og bare gikk gjennom sånn sky. Men det er jo noen som bare tar deg helt på det greiene. Men det hadde jo på barneskolen eller ungdomsskolen to funksjoner. Det var å dusje kroppen, og så bruke sånn flammekaster. Ja, jo, det var et våpen også. Det er sant. Vi flamberte jo hele garderoben med Axe og lighter. Ja, stemmer, det var sånn liten brand der. Ja, det var sånn der skikkelig. Det var sånn dusja veggen med flammer. Det var liksom to funksjoner. Tygge saker det der. Så poenget, så nå er liksom jeg personlig har kuttet alt av parfymet. Så jeg skal bare svette ut møsken min og bare bygge opp bare holdene den jeg er. Virkelig siler dem ut. For det er faktisk et 50-50 game. Noen bare, fy faen for en ekkel lukt. Andre bare så blir de helt sånn der skjeve i blikket og sånn, og så bare blir helt sånn mjuke. Og det er de du treffer på, for det blir ordentlig bo. Skikkelig bare frastøter og tiltrekker folk. Det er ingen som er sånn nøytral. Nei, men det er det som er kult da, når du faktisk spiller på lukt. Og når du treffer da, så er det bare sånn, det er bare bang. Det er en powerful sak. Ja, da er det bare bang. Det er rett i men parfyme, det funker som faen på meg. Sånn god parfyme, det er sånn. Du kan være sånn medium pen liksom. Hvis du har en digg parfyme, så kan jeg helt glemme hvordan du ser ut nesten. Men bare sitte her som en creep og bare lukte på deg liksom. Jo, de lukter jo godt. Men det er dem som vet dosa. Ja, det er de som ikke skjønner dosa og som, eller som lukter noe helt forferdelig dødelig. Så du bare, nei, kukken min skal ikke inn i det der. For der er det et eller annet som dør. Sånn lukt den får vi ikke lenger. Jeg synes ikke det er greit, for det er sånn falsk reklame.
Du blir lurt til å pule et produkt som du ikke egentlig nødvendigvis vil. Men det som er, når Tare lukter den lukta, så er det fordi han kanskje har kjent den på en sånn Digg X, og så lukter hun nye det samme, så puler han egentlig X-en sin lukt. Ja, det kan også gjøre. Du har lett, så mye minner. Du blir sånn Pavlovian, sånn der luktrespons. Får bare sånn ereksjon så fort den der liksom lukta der går forbi deg igjen. Så det er nesten som du må begynne å kjøpe parfym og spraye på en dame som gjør den her like jævlig godt. Du må lukte sånn her. Du har det bare på fingeren så det går i senga. Så, bare. Så går du inn og sniffer. Ja, bare gjør noe her. Slutt det. Eller så tar jeg bare parfymen hennes, og så bare stryker meg ned nesa min, og så bare går jeg og lukter parfymen og bare sånn, det lukter så godt. Hvis det virkelig biter, så er det bare... Ta meg selv tilbake til en tid hvor jeg følte meg kåt. Det var sånn der lukt, sånn der arsenal inn på lomma, sånn der for different situations. Rage, boner, så har det vært forskjellig. Men det er for lite musk. Ja, det er for lite musk, og kjæringer også. Bare litt musky. Ikke sånn, altså, hvis det ikke er noe sånn der, noe gærent da, så skal det være musky, men da er det ikke ille. Nei. Det er ikke ubehagelig. Nei. Så jeg synes vi fortjener å vite hvem som er syke og hvem som ikke er syke. Når du skal ta en avgjørelse, så må vi vite egentlig hvordan det står til her. Det er litt som å kjøpe hest uten å få lov til å se tennene. Du har ikke snøring hvor det er helt usett. Jeg vil si det er bedre. Det er som ikke ser hele bakenden av hesten. To bein. Jeg vet ikke hva. Bottom line for meg er at jeg må egentlig like smaken av rasshølet ditt. Ok, der hopper vi hopper rett inn. Og det er greit. Er det der du tar virkelig? Siste testen din er det er der du virkelig finner ut. Og dette er noe å svare på eller ikke? Like dieten din. Har vi en matchende flora? Det må jeg så. Kan man spørre om hva spiser? Yes. Jeg liker å utføre. Vise litt på min lov. Det er jo ikke han. Tung vitenskapelig metode. Det er dealbreaker det. Det er dealbreaker. Du. Men som sagt, ja, du hadde date nå. La oss fortsette i den retningen her. Du vil ikke gå andre retninger. Nei, vi la oss gå videre. Det var jo egentlig bare daten at jeg bare reklamerte meg egentlig, at jeg prøvde å bygge meg selv litt opp. Jeg sa bare, i dag gikk jeg. Jeg sa bare rett ut, jeg går ikke med parfym jeg. Du får ikke lov til å bruke ordet skrive en gang, for du bare kommer straight up. Du lar det ikke engang bare ligge og sirkulere og jobbe. Du bare, jeg går ikke med parfyme. Du ligger våt mellom beina som jeg er under armene. Eller under titsa, for jeg. Men så jeg bare skimen min, eller skimen min. Det jeg sier er, jeg legger fakta på bordet. Bare menn som er selvtillit, ja. Det lukter digg testosteron, ja. Og så avslutter jeg med, jeg bruker ikke parfyme, ja. Close. Så bare går jeg videre. Så bare droppa den mic'en. Og så bare, ja. Spiser bare. Så passer du bare på at alle kjøttet du eter gir deg god nok lukt. Nei, men jeg tror det der funker bedre enn å komme inn som en sånn der overparfumert fjolle. Ja, det er det. Det er ikke en gøy sak, det der var ikke noe. Men du sender jo andre beskjed, og du sender jo at du bryr deg sykt mye, du sender jo at du, altså, det er jo usikkerhet, bare det å enorm forberedelse er jo et liksom snev av usikkerhet i seg selv. Så litt sånn der, hvis du kommer inn i hettegens og bare slenger beina på bordet, så er det sånn, det er litt rassør, men han bryr seg tydeligvis ikke så mye, så er det tydeligvis kanskje litt selvtillit. Han flower. Det er rart, og det er med den psykologien på sånne der ting. Og du legger ikke merke, du bare sånn, det er så underbevisst da. Alle mine greiene er så kult når du spiller på de rette strengene. Og du bestemmer deg jævlig tidlig om du liker folk. Det går ganske fort om du skjønner, altså, det tar meg 10 sekunder, men jeg føler liksom at den personen er ubekvem, og kommer til å, jeg og den personen her kommer til å ha masse ubekvemme situasjoner det neste halvåret hvis jeg må sitte i nærheten. Fordi han venter et halvt år før han closer her. Det er sånn han drar inn og melker dritten. Nei, men det er bare sånn, liksom, du møter folk, så er det bare sånn, uansett hvor mye vi har med hverandre, så vet jeg at du er så ubekvem i ditt eget skinn, liksom, at dette her kommer til å bli kleint uansett hva jeg sier. Det er noen sånne mennesker. Det er noen av dem. Det er mange. Ja. Det er mange. Ja, det er jo. Det er mange som har... Ja, de fleste vil jo ikke komme godt overens med trua. Nei, det er sånn, altså, veldig godt. Altså, du kan alltid... Du kan møte dem noen få ganger og sånne ting, men du kan ikke henge med dem
Hvis det ikke passer sammen. Nei, det er ganske mange. Det går ikke an. Nei, det går jo ikke det. Det her, altså sånn som vi snakker nå, nå snakker vi egentlig til hele verden, men det er fuck det. Det er det som er det morsomme. Men vi kan ikke, det er ikke mange du kan. Jeg har aldri fortalt Big Boy-historier til noen. Det er jo kun... Men, sånn, men jeg likte Big Boy-historia. Jeg synes den var bra. Det var litt sånn, man hadde ikke noen kriminelle elementer til meg, og med, jo... så har du for alltid nå skittnet til barndom min litt. Ja, jeg jo husker Yippie. Men jeg spilte bare billiard. Jeg gjorde ikke, jeg hadde ikke de skibs av dine gode, så jeg bare synes det var gøy og så spille billiard. Det det som var drøyt. Og så noen ganger så fikk du litt flyt der inne, så bare sånn, ja. Da fikk du sånn der, hva har du på deg samtaler, ja. Og så bare sånn, og så prøvde du liksom å dra den. Og så endte du sånn, du klarte alltid å ta det helt til sånn, skal vi møtes i Oslo liksom, sånn. Du late alltid sånn, du bodde i Oslo. Du kan ja. Så ikke si, jeg bor i Flesper. Har du lyst til det, å komme? Det er dealbreaker, jeg vet. Og du ville jo være anonym. Du var dritredd for at dette her skulle ja. Lekke ut. Så jeg sa alltid som gutt fra Oslo og sånn, og så de bare, ja, skal vi møtes? Bare, ja, jeg kan jo det. Men først, hva har jeg på deg? Altså, hvor mange var det du sendte til en møteplass uten at noen planer må treffe dem? Kanskje en håndfull og gikk dit. Det var sånn, sånn flere hvor jeg bare sånn, men så bare klarte ikke så mye. Fordi nå så er det, det er sånn, safe. Det er jo kjempebra at du ikke gjorde ja, det. Ja, ja, det er dritbra. Det blir jo sånn som Tinder uten bilde og noen som helst informasjon. Det eneste som vet at du skal møte en som heter Gutt 14. Helt blindversjon av Tinder. Du, det som er, hvis du sendte en sånn pedo, jeg bare ser for meg at du satte i, plutselig så er det en eller annen fyr som ikke er helt sikker på hvem kid i den kaféen som er Big Boy. Han, sånn, han gir seg ikke med en gang. Han bare ser, altså, han tester forholdet. Er det en big boy her, eller? Nei, nei, så bare går det og skammer seg ut kaféen. For han kom liksom ned til, han møtes på Jernbanetorget. Det er sånn du sier, for du aner jo ikke noe om Oslo. Nei. Så du må liksom si, Oslo S. Et naturlig møteplass. Og gå med sånn der... sånn der leiebilfirma-skilt på flyplassen. Ja. Jeg ser etter en big boy. Har du sett big boy? Så det holder om. Oh, jeg må, det som er fucka, det er jo ikke nærheten av kjønnsmålen heller, vet du. Så det er nei. Helt utenfor. Ja, ja, det er jo hva skulle du gjort hvis du kom frem, liksom. Hva sølet ditt var kjønnsmålen, da? Ja, det var for sånn. Nå tenkte jeg på de jenter. Ja, sånn, du gikk dit. Jeg tenkte bare han var jo med de pedoene da. Det er jo de som, det er de som, det er jo de eneste som møter noen. Ja, det er sant. Ja, møter, ja, det er de møter jo alltid opp. Men det var jo jenter som spilte på IP. Og det var jo jevnaldrende. Jeg tror det, for jeg fikk såpass mange nei også. At jeg tror liksom det må ha vært noen jenter der. For jeg fikk mye nei. Det kom fra dem. Alle ja, men den kom fra den andre. God måte å teste mange menn der. Det var ikke lyst til å møte Big Boy 14 ASL, skal vi pule med en gang. Det var ikke sånn der så hva er besendende, hva er adressa di? Det var sånn 8-tall som masse sånne likhetstegn. Og den D-en var sånn ja, det er besendende kuken sånn, ja. Men den som er så fucka, det er sånn alle sånne. Når du, er sånn, du føler at du lever et sånn dobbeltliv. Du har to MSN-er, en sånn skikkelig skitten en. Og så har du aldri sånn bilde på den. Det er jo første tegnet. Alle jentene bare har du bilde. Så bare, nei. Og så logger jeg ut sletter. Og så neste, ja. Og så, du ville ha det som var minst kritiske. Ikke still noen spørsmål. Bunnen 1% som ikke er kritiske i det hele tatt. Ja, så bare sånn, ikke noe bilde. Bare, vi ikke vite hvem du er. Nei. Så jeg kunne ikke stå for Big Boy. Det er tydelig. Jeg klarte ikke å stå for. Nei. Da føler jeg meg veldig tom. Jeg føler jeg liksom at når jeg dypper helt til bunn, så er det sånn, nei, men det er godt å få det opp. Jeg skammer. Det var veldig morsomt. Nei, det er ikke noe å skamme seg over. Nei, det, sånn, det der er ikke noe 12, 13, 14, skam i det hele tatt. Alt det du gjør, ass. Du er jo bare sånn der, du er bare en benner på jul, antrett, liksom. Bare ruser rundt i verden og bare prøver å finne et sted og skjønner ingenting. Nei. Av noe som helst. Så du er ganske sånn, akkurat i den innenfor visse grenser, så er du ganske unnskyldt for mye av ting, ja. Ja, hva faen, er det ingen som lærte altså, sånn, det var ikke noe kalt akkurat fri vilje til å. Og ikke så mye seksualundervisning heller. Det har vært veldig dårlig med det også. Ganske tynt, og det er bare sånn, mekanisk seksualundervisning, ja. Den var ikke noe nytt på noe som helst måte liksom. Det er nyttig, det er sånn, akkurat der tror jeg pornoen skjønner. Der får du sett litt hvor ting bare er anatomisk.
Så akkurat den biten er jo det minst problematiske, selve fysisk. Kanskje det mest awkward du gjør som en 12-13-åring er å sitte ved siden av kompisen og se på porno. Men det skjer jævlig mye. Ja, ja, og begge bare har så jævlig lyst. Du ser litt på hverandre. Er det greit? Nei, ta fram pikken nå, eller skal vi gå? Skål. Nei, vi bare må du ser på dass, eller? Skal vi... Jeg hørte om det, husker det, for jeg husker vi var på baskettur til Bergen, og så var det, for da var det sånn møteplass, da plutselig hadde du 20 dudes sammen fra forskjellige skoler, da kunne liksom utveksle litt sånne erfaringer og hvem som drev med hva og sånn. Da var det noen sånne folk jeg hørte om som liksom hadde hatt sånne der circle jerks, bokstavet talt. Det var sånn 10 dudes som hadde bare sittet på porno og bare runka sammen. Ja. Og det var, husker jeg, var veldig sjokkerende, husker jeg. Det er sjokkerende, men jeg husker det var på fotballaget når vi var 15, og vi dro på sånn treningsleir til Sogndal. Er Kongspartiene her? Ja, da var vi på Skrim. Og så var det sånn at det på det hotellet da, så bodde vi liksom sånn tre dudes, tre, fire på hvert hotellrom eller noe sånt. Og så var vi jo alltid innom, for vi hadde med PlayStation og sånne ting. Spørsmål. Hvilke hotellrom har plass til fire dudes? Det er jo flere hotellrom. Tre, det er jo tre senger ofte og sånne ting da. Tre, fire. Det var noen større rom også faktisk som hadde litt mer, men... Det er ikke noe, men så, men der var jeg alltid innom på alle rommene. Og så var det alltid, du kjøpte aldri pornoen på ditt eget. Nei. Men alle kjøpte tilgang til porno hos noen andre. Så til slutt så var det jo porno på alle TV-ene. Og det ble, det var ganske sånn der, noen måtte ta paye. Så det var jævlig awkward, når det hadde bare vært porno på alle rommene. Så kan det ikke, det. Hva koster det da? Jeg husker ikke. Jeg husker bare at det var litt sånn flaut for han ene faren. Men igjen da, det, sikkert, det måtte jo bare skje. Det måtte skje for alle. For å være rassør så gjorde det også noen andre. For du ville jo ikke igjen ha det på nei. Din egen. Så det var jo alltid noen andre som gjorde det for å være rassør. Det var ikke engang en sånn kåt natur, selv om det sikkert var litt det jo. At du bare du, ja, kjøper det på et annet rom, og så får du sett litt tids. Ja, det er en annen fin måte å gjøre det på. Bare switche fort mellom kanalene. Men det, du skifter jo språk i stedet for å gjøre den varianten. Det var jo noe du fant ut, for du kunne jo ikke det, altså. Det ødelegger. Jeg er ikke så ambidextrous at jeg kan drive. Da må du gjøre det litt kjapt. Men igjen, ikke sant, du må, det blir sånn her greie. Du må klare å trykke kjapt, sånn at du går opp men ned igjen, uten at du skifter kanal samtidig som du runker. Og jeg har ikke hjernen til å få det til. Det var for mye. Jeg måtte heller gi meg en god sånn der, bruke de 5 sekunder før sensuren kom veldig effektivt. Jeg måtte bare ok. Og så det var et sånt intervall. Prøv liksom å fryse det på netthinna, så du bare får liksom sånn der blink. Mest du jobber med. Så det var mye viktigere. Nei, det var ganske ekstremt. Faen, mye porno. Altså den verden der, altså. Og så er det en eller annen merkelig grunn når du har basically uendelig antall kanaler du kan ha da, når du er når du har parabol og sånne ting. Ja. Hvorfor begynte pornoen på Fox Kids og Cartoon Network etter klokka 12? Hvorfor vil du tro at da må en unge som bare er våken og bare i faen bare går opp og ser TV, så må han se porno. Det var en jævlig femmere greie. Det bare må skje. Og det var liksom standarden. Ja, han burde liksom ligge på sånn 99 eller et eller annet sånn kanal som ingen gikk på. Ja. Ikke på den der du bare Bugs Bunny. Bugs. Big Bugs. Du vet ikke hvor mye Bugs Bunny ports gikk på det. Men det var jævlig, for det var en sånn skikkelig sånn greie. Alle bare visste sånn, etter 12 så var det porno på TV 1000. Og så når vi hadde Kanal Digital hjemme, så var jeg en skikkelig late night hound dog. Så når mamma gikk opp, mamma satt inn i stua, så ble jeg bare, nå er muligheten. Ja. Så jeg hadde liksom sånn der vindu på sånn et par minutter, hvor jeg bare switchet ned med lyden. Og så satt jeg inn på rosarom og bare stirret på Kanal Digital og bare måka på. Så hører jeg noen går, og så bare switchet over benene i buksa. Og så bare, og så bare spruter opp i bokseren. Og så går det sånn blaut ned og legger deg. Og så er jeg liksom på en ny dag, nye muligheter. Sånn. Og det var genialt, for vasker bokseren din selv. Nei. Det var en scheme, heter det. Det var en scheme. Det er en scheme. For det der var jo, hva er det Bjørne driver med? Vet du, du aner ikke om min bokser jeg kommer. Hver dag. Mora de visste. Åh, det er greia det er minst å bli foreldre, er det greiene der.
Jeg visste ikke at det var så ille, for jeg sier det. Det var bare noe hjernen din bare repressa det at den er mest sannsynlig skjønt. Jeg tror jeg bare ga faen, og det spruta i alt jeg hadde. Du har bare kømt overalt i huset. Jeg runka jo hver kveld, så jeg hadde jo kømt i hver eneste boks. Du også går andre fabrikken inn her med to retter dobler det seg. Tenk liksom på foreldre som liksom skal sitte og se noen i øya som 10 år senere sånn. På ett år så vasket jeg 365 sædfylte bokser, og så skal vi ha en voksen samtale nå. Vi har nå to gutter, ass. Det er mye. Hvordan var det du, Terje? Jeg, jeg kan ikke huske jeg har gjort det. Jeg husker egentlig ikke så veldig mye. Jeg husker en story at du sa du så han i stua en gang. Sånne ting jeg husker. Ja. Men det er jo shit, det måtte jo skje. Ja, og ja, den ja, stemmer det. Skal vi snakke om ting? Tarje liker den. Ja. Jeg husker, jeg er ganske sånn, jeg husker veldig lite egentlig, sånn, før jeg var sånn konfirmert, så husker jeg egentlig veldig, veldig lite. Jeg har ikke veldig god hukommelse fra barndommen egentlig. Ja. Så vet jeg ikke engang hva som er ekte lenger, etter at jeg har tatt bilder som plutselig bare har laget et minne fra et bilde som jeg egentlig ikke husker noe av, og bare endret det dritmyg i forhold til hva det egentlig er. Jeg har ingen anelse egentlig. Du kan jo aldri 100% bekrefte minnet dine nesten helt, eller? Ja, da må du bli trigget i hvert fall, i hvert fall hvis du skal klare å huske ting. Men jeg klarer nesten ikke sånn der organisk å bare plukke opp sånne ting. Men jeg husker ganske mye. Altså jeg tror jeg har ganske god hukommelse, for jeg har mye sånn veldig mye minner. Og du spurte meg liksom, si en ting som skjedde i 99. Ingen altså. Så det var en ting som skjedde i 2005. I 99 var vi på Kypros, kjørte fallskjerm. Jeg husker en veldig grei ting i 99, og det var overtida til United. Men igjen, jeg kan jo ikke underbegripe, fordi jeg har sett det klippet mange ganger etterpå. Men jeg er rimelig sikker på at jeg husker hvem som var i stua, og bare hele situasjonen, for det var pappa, en kompis av pappa, og meg. Men i 99 så var vi husker jo pappa datta den der. Vi kjørte ringene i Skypros. Det er 99, han var 50 år. Vi kjørte fallskjerm. Det er sånn jeg husker det skjedde. Ja, det husker jeg. Men jeg husker ikke årstall. Jeg klarer ikke å skille 2013 fra 2007. Du må ha noen kroknagler. Hvis det skjer viktig, så bare hekter jeg på en knagg. Det er jo jeg forbinder det bare ikke med et år da. Jeg kan kanskje huske hendelsen, men jeg forklarer ikke å kronologisere eller hva det er for noe liksom. Det bare skjedde liksom. Det bare skjedde. Det bare havner liksom i en haug med alt annet. Jeg klarer ikke å skille noen ting altså. Nei. Det er sånn før og etter millennium liksom. Nå har det et eller annet. Jeg må komme til å tenke på noe. Jeg satt på daten i går og sa at vi skulle spille en podcast i dag. Og så sa jeg, du kan få høre på neste gang. Gjør det. Vær så snill. Og ikke bare send det til da. Du møter da. Du setter den på Jebbos hu eller noe. Bare gir deg headset så kan du sitte i en krok og høre på det på egen hånd. Nei, jeg synes nesten det er bedre høyt. At de sitter sammen og hører på det. Og så bare ser du på da. Mens vi må ta. Jeg hadde ikke forventet hvordan podcasten her skulle gå. Jeg trodde vi skulle ha sett det rett i et oppegående samtale. Du trodde det, ja.